Hei, går det bra med dere? For dere som ikke har vært på denne kanalen før, så heter jeg Choma. Og i dag så skal jeg teste masse produkter fra Anastasia Beverly Hills. Masse produkter jeg ikke har testet før. Det er ikke nye produkter, men det er bare nye produkter for meg. Jeg synes Anastasia Beverly Hills er et veldig spennende merke. Det er et merke som virkelig har vokst frem på grunn av sosiale medier, på grunn av influencers, på grunn av internethype. Hvis du ser hvordan jeg gjorde denne looken, og hva jeg synes om produktene til Anastasia Beverly Hills, så er det bare å følge med nå. Før jeg går inn og primer ansiktet, så tenker jeg å teste foundation. Fordi jeg har fått tilsendt to forskjellige farger. Jeg har fått tilsendt fargen Truffle og fargen Espresso. Og når man er på jakt etter en ny foundation og prøver å matche og se om man finner riktig farge selv, så skal man gå inn og liksom matche ved kjeven og se om det området her matcher halsen her. Det står ikke på nettsiden hva slags type hudtype disse stick foundationene passer til, men det sto at de hadde en matt finish, og jeg har kombinasjonshud. Nå skal jeg prøve å se om jeg kan matche fargen. Først så skal jeg gå inn med Truffle. Så skal jeg gå inn med Espresso. Jeg tror jeg skal gå inn med den siste, som er fargen Espresso, for den var litt lysere. I dag så tenker jeg at jeg skal påføre foundation med to forskjellige applikatorer. En beauty blender og en børste. Så nå er jeg spent på å se hvilket produkt som passer best til foundation. Jeg synes den var faktisk veldig lett å blende ut, mye lettere enn jeg trodde. Og fargen ble også mye lysere. Se hvor bra dekk denne foundation har. Jeg synes den jobbet veldig bra med ovalbørsten og la seg veldig fint på huden. Og jeg føler den har liksom gitt huden min en fin glød, og at jeg liksom ikke ser sånn veldig tørr ut. Dere kan på en måte se at den blendet seg inn med beautyblenderen, men jeg synes det gikk mye fortere når jeg hadde den her og var børsten. Så jeg kommer til å fortsette å bruke det på resten av ansiktet. Nå fikk jeg en liten tan. Jeg hørte veldig varierende ting om denne foundation, men jeg likte den faktisk. Jeg synes den var lett å jobbe med og la seg ganske fint på huden. Og jeg synes at den har gitt huden min en glød, og selv om det er en matt foundation, så synes jeg ikke at jeg ser litt sånn kjempematt og tørr ut. So far, so good. Nå skal jeg prøve et annet kultprodukt fra Anastasia Beverly Hills, som jeg aldri har prøvd før, men jeg har hørt så synssykt mye om. Og det er Anastasia sitt contour palette. Jeg har fargen Deep. Paletten består av 6 farger, de 3 nederste, konturering, den gjør den også, highlighting, den her er ment litt mer til color correcting. Til å konturere så skal jeg prøve å gå inn med den fargen der. Jeg skal ikke konturere først, jeg skal highlighte først, og til å highlighte så skal jeg gå inn med den lyseste fargen. Som dere kan se, så prøvde jeg å highlighte med den lyseste fargen. Det ble litt for grått for meg. Så da skal jeg bare off camera, concealer som jeg vanligvis gjør, og highlight som jeg vanligvis gjør, og sette ansiktet. Så da ses vi når jeg skal konturere. Nå er jeg spent, og nå er det på tide å se hvordan denne funker til konturering. Først må jeg bare si at jeg likte kontureringskittet veldig godt. Jeg kunne bare ønske at den fargen der
var litt gulere og litt mørkere. Jeg hadde den fargen å konturere, og du kan se at det finnes mørkere farger som man kan bruke til konturering. Det synes jeg er yay, veldig positivt. Nå kan dere se en liten forandring. Når du på tide med blush, og Anastasia Beverly Hills har en så sykt god og pigmentert blush. Det er deres blush-trio. Jeg har fargen Berry Adore, som jeg synes er en helt nydelig farge for oss med litt mørkere hodtone. Så finnes det andre farger i blush-serien, som jeg synes passer de med litt lysere hodtone litt bedre. Men, som dere kanskje så når jeg brukte en sånn first impression-video, så er denne blushen veldig pigmentert. Så jobb den inn heller forsiktig, enn å bare splashe masse blush på med en gang. For det kan være litt vanskelig å duse av. Som jeg sa, så er det en pigmentert blush, så jeg trenger egentlig ikke noe mer enn det. Jeg synes foundation holdt seg veldig bra. Synes det, når jeg ser liksom i view i monotonen min her, synes jeg fortsatt ser veldig bra ut. Men nå er det på tide med et annet produkt som Anastasia gjør veldig bra, som det har fått mye hype med, og girl. Denne har jeg gledet meg til å prøve, det er feil vei. Det er Anastasia sin Glow Kit i fargen Sugar. Damn. Så jeg skal gå inn med den fargen der som heter Goa. Så jeg skal gå over med litt butterscotch. Noe kanskje mange av dere ikke vet, er at Anastasia faktisk startet med bryn. Det var de første produktene hun kom ut med, og siden da så har hun bygd et helt imperium. Men hun har ikke forlatet brynsegmentet og lager så gode brynsprodukter. Dere vet jo hvor mye jeg elsker Anastasia sin browies. Så skal jeg prøve et produkt jeg aldri har prøvd før, og det er deres Tinted Brow Gel i fargen Chocolate. Fargen synes jeg var kjempefin, men jeg jobber mye mer forsiktig enn det jeg kanskje hadde gjort ellers. Fordi som dere kan se, så har den med en større børste. Nå er det på tide med et produkt som det var mye drama rundt. Når den først ble lansert på markedet, mye negativitet, litt positivitet, og jeg skal ikke lyve måten Anastasia håndterte det subculture drama gjorde, liksom, gjorde at jeg sa det jeg litt. Og jeg er veldig spent på hvordan formelen er nå, for jeg hørte at de liksom har repackaget og liksom presset de nye palettene hardere, og liksom har omformulert subculture da. En ting jeg liker med paletten til Anastasia er at jeg har velour design. Se, så fin palett. Den inneholder 14... sånn ja. Paletten inneholder 14 nydelige farger, og kommer med en dobbeltsidet kost. Og jeg skal gå inn med den fargen der som heter Dawn, og sette hele øyelokket mitt, og legge det under øyet også. Skal ikke lyve. Skyggene har litt fallout, og når de snakket om fallout under hele som culture drama, så sa jo Norvina at man bare skulle legge den sånn forsiktig sånn. Ser dere hvor fint øynskyggene har lagt seg på øyelokket? Og sjokkerende nok så hadde Roxy mindre fallout enn Dan. Det var litt rart, spesielt.
Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg trodde, men jeg trodde ikke at skyggene skulle være så pigmenterte, faktisk. Wow. Jeg skal gå inn med den fargen der, Destiny, og legge den i globalen. Der ute som har Subculture eller noen av de andre palettene fra Anastasia, og synes dere at de har mye fallout? For jeg føler nesten at det er det eneste jeg klarer å fokusere på, for det er det jeg har hørt mest om. Så tenker jeg sånn, kommer det fallout? Nå legger jeg bare litt mer av Roxy over, ytterst. Så skal jeg gå inn med den fargen der, som heter Untamed. Så for det lyst til å være ekstra og bruke masse grønn, så skal jeg gå over med den mørkeste grønnfargen, som heter Axis. Ta litt pause. Skyggene til Anastasia hadde mindre fallout enn jeg trodde, basert på det jeg har sett på YouTube, men fortsatt litt mer fallout enn det jeg er vant til. Men så er disse skyggene sinnssykt pigmenterte. De er så gode, lette å jobbe med. Synes de legger seg så fint på øyelokk og øye, som dere kan se. Så skal jeg gå inn med fingeren og påføre Electric. Så skal jeg bare gå inn med litt mer av det grønne og bare duse overgangen. Nå er jeg ferdig med øynene, og når man bruker en annen farge enn man vanligvis bruker, synes man alltid er så uvant. Men grønn er virkelig en fin farge. Nå er det på tide med eyeliner, og jeg skal bruke deres Waterproof Cream Color Liner i farge Set Black. Aldri prøvd denne før. Til å påføre eyelineren så skal jeg gå inn med Anastasia sin nummer 12 børste, eller kost. Selve eyelineren var god å bruke. Jeg er bare rusten på å påføre gel liner på meg selv. Men produktet var veldig bra. Dette er ikke min dag. Det øyet mitt renner alltid. Eller jeg har rent veldig mye siste fordi det er kaldt. Og så når jeg tok på mascara nå, så klarte jeg å poke meg selv i øyet. Så nå renner det enda mer. Nå håper jeg bare øyet mitt slutter å renne, sånn at jeg kan gjøre denne filmen ferdig. Og litt mer Electric på øyelokket. Jeg fikk satt på begge vippene, men det øyet renner og føles litt ustabilt. Så jeg tror jeg skal prøve å bli ferdig her, for jeg plutselig bare får en lang tåre nedover. So far så synes jeg Anastasia-produktene ser veldig bra ut på huden. Det har lagt seg veldig fint. Jeg synes alle produktene jobber veldig bra sammen. Jeg synes øynskyggene er helt nydelige. Så pigmenterte, så gode, så lett å jobbe med. Nå er det på tide med leppeprodukter. Først så har jeg en leppeprimer som jeg skal bruke til å preppe leppene mine, før jeg går inn med enten lipgloss eller liquid lipstick. Veldig behagelig og god leppeprimer. Jeg har 3 liquid lipsticks og 1 lipgloss å velge mellom i dag. Jeg tror jeg faktisk har først lyst til å prøve Stripped liquid lipstick og se hvordan den blir.
synes Anastasia har gode liquid lipsticks. Dette var min first impression, slash tester masse nye produkter, i hvert fall for meg, fra Anastasia Beverly Hills. Konklusjonen er at jeg synes produktene var veldig gode. Jeg skal skrive under hvordan jeg synes de var, og hvordan jeg synes at de holdt. Hvis du likte denne videoen, legg vel gjerne en hyggelig kommentar, gi meg en tommel opp, subscribe til kanalen min ikke minst. Tusen takk for at du så på, så ses vi snart. Ha det!